Ok, så med en gang jeg logget inn på Pippi Rose, så ble jeg møtt til den store, fantastiske lobbyen her. Og vet du, jeg kan se med en eneste gang at det er min beste kompis, Sumaris, som har laget den her. For jeg husker at han holdt på med prosjekt og bygget all lobbyen her. Fy søren, hvor fantastisk den lobbyen her ser ut. Det er helt sykt hvor bra den her ser ut da. Fy flate, det her er helt sykt. Play, skal du se her nå, skal vi gå inn i nederportalen her nå, så skal vi komme, wow, det her er fantastisk, Bedwars, her står det Gladiators, det her er fantastisk altså, det her er utrolig kult, det her ser ikke ut som om det har kommet noe lenger, men i alle fall, det her er rått altså, det her er så fett, skje på det her, fy flate altså, Sumaris er ekstremt flink, det er helt sinnssykt. Men uansett, hjertelig velkommen. I dag snakket jeg til å ta og spille Bedwars. Vi har Western, vi har Brokeship, vi har Fungus, vi har alle de basic-mappene. Skal vi se her om det er noen nye maps her da, som har kommet, for jeg er veldig, veldig glad i nye maps, men det ser ikke ut som har kommet heller. Her ser det ut som det er noe. Her er Trangrino, og her kommer sikkert flere Bedwars-maps etter hvert, men det er i alle fall dritstilig. Ok, skal vi se nå. Fantasy, Frontline, vi må ta et spennende map i dag. Jeg tenker vi skal ta og kjøre på med som jeg ikke har spillet på lang tid, og det er nemlig Beach Volley. Og det her er jo helt fantastisk. Det er jo kjempegodt å være tilbake og spille Bedwars igjen. Jeg vet at det har vært en, hvor lang tid er det siden jeg har spilt Bedwars på kanalen nå egentlig? Er det en 2 ukers tid, tenker jeg? Ja, det er sikkert i alle fall noe med det. Skal vi se, nå begynte folk å lide her. Hvorfor det? Det er jo ikke noe artig, men i alle fall vi er på gult lag, og det er kjempegult. Forresten så har ikke jeg noen hårboks i dag heller, så håret mitt kan bare gå hvilken som helst vei. Egentlig skulle jeg klippe meg for sånn 2 uker siden, og på torsdagen som var i forrige uke, men det ble jo selvfølgelig ikke noe av, så jeg håper å få klippet meg snarere som mulig, fordi at jeg vet ikke hvor lenge jeg har gått uten å klippe meg nå, men det er sannelig utrolig, utrolig lenge, så jeg trenger virkelig en skikkelig klipp, altså skal du si en skikkelig sommerklipp, men nå er det natt å komme snø, det er natt. Se her, ja. Fantastisk, ikke sant? Men det er noe sånn som jeg håper å få klippet meg snarere som mulig, for at jeg har lyst til å klippe meg veldig unikt. Så det kommer jeg, og jeg gleder meg i alle fall til å høre deres reaksjon på hvordan håret mitt kommer til å bli. For jeg tror veldig mange av dere kommer til å si, wow, virkelig, wow. Så det i alle fall tror jeg kan bli kjempestilig. Oi, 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 nei da du, nei da du, nei da du, nei da du. Vi springer, vi springer, vi springer. Han får ikke lov til å ta meg ut nå, for nå har jeg allerede kjøpt meg gear. Så kompis, stay away, bare ha deg unna, du får ikke lov til det her. Hallo kompis, det er nå kommer en blå spiller her. Han slipper sikkert å gå opp til basen vår, sånn å bygge seg opp. For vi har jo selvfølgelig ikke noe bue nå. Det hadde jeg rett, ja. Det kommer så opp, det kommer akkurat absolutt til å gjøre. Sånn, nå må jeg sikkert holde meg litt randet der, og så gjør vi bare sånn. Oi, det var en gul den, og så, hvor er blåen da? Der er blåen, her er blåen. Hallo kompis, du får ikke lov til å ta ut sengen vår som en gang, altså, det får ikke lov til. Ok, jeg prøver bare for å risikere å ta ut meg da. Det var jo det selvfølgelig, da klarte jeg å ta den ut på ett slag, som er knellenes bra. Oi, nei, det var ikke meningen, det var ikke meningen. Åh, det var selv sekunder før jeg klarte å ta meg ut. Åh, herregud, det var overhovedet ikke meningen, helt. Nå er det jo bare blå her også. Så nå må jeg komme meg, så, åh, det var rød og blå på samme plass som skal ta ut oss. Oi, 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 det her kan jo bli veldig spennende. Skal vi se, nå er både rød og blå her. Du, vet du, nå mister vi basen vår, for nå kommer rød og blå etter oss. Dette er ikke så veldig artig, da. Det er ikke sånn kjempeartig at de skal begge være på oss. Halla, yo bro. Thanks bro. Jeg må bare prøve å springe opp og ta meg. Jeg tror ikke jeg har en sjanse i hele tatt egentlig. Men jeg må prøve i alle fall. Skal vi se, ingen har fått prøvd å komme seg her ennå. Det er jo kjempebra. Da kan jeg ta deg ut, kan ikke det? Herlig. Sorry frogman, sorry. Jeg vil bare ha deg gullet ditt. Oi, det var også en gul da. Kjempebra. Ok, men i alle fall vi klarte å overleve det da. Det var egentlig litt rennig sykt. Så da kommer vi til det store spørsmålet om jeg kommer til å klare å komme over gangen her da. De gir seg ikke altså, de gir seg så overhovedet ikke. Der har vi en blå, der har vi en blå. Og de rusher uansett om jeg har bra armor eller ikke. Eller de har bra armor eller ikke. De rusher uansett. Så der her på toppen her kommer blå, og der kommer rød, og under her kommer blå. Så litt komisk egentlig. Beklager. Vi har rød som kommer på toppen her, og så har vi blå som er under. Som er, åh, 11 gull, kødde. Har vi 11 gull, åh, fy flate. Du, vi kan ikke skyte han det, vi kan ikke skyte. Ja, du, ta så pass på, plassen her nå, pass på plateau her. Ta så pass på senga nå. For nå skal jeg se om jeg klarer i hvert fall å skyte han det. Ikke at jeg har vært i midten da, men plutselig så fant jeg bare. Jeg fant bare helt tilfeldig. En bue her, i alle dager.
kill da, faktisk. Skal vi se, nå tar de sikkert senga. Gjør det, kompis. Ja, du tar senga ute da. Nei. Kanskje. Der gikk senga ut, ja. Har ingen annen på hvordan den kom inn fra heller. Vi får i alle fall ta og dikte den strength. Nå ser jeg hvordan det her går da. Og begge det var. Der har vi en kompis da. Tok vi ut. Herlig. Så må vi se, nå går røde senga ut. Og jeg er for så vidt den som har overlevd her nå. Det er en på gul igjen, og det er meg. Det er veldig, veldig spennende. Det er super spennende. Nå har jeg ikke spilt Bed Wars på, jeg aner ikke på hvor lenge. På hvor lang tid. Men det begynner å bli en liten stund siden jeg har spilt Bed Wars også. Det gjør det. Du ser, det er en frogman nå. Halle kompis, beklager. Bare over en stack med Iron, altså. Hva skal vi med en over en stack med Iron? Du ser, ha det bra. Er det vann nå? Vi får faktisk en god del kills også. Der har vi... Her er det blå. Ok, for det er jo blå vi egentlig skal ta ut. Oi, dæven. Det har ikke skjedd hvis jeg ikke hadde skjedd på meg der. Oi, der kom han. Og jeg tok han faktisk ut da. Suicide Einar. Faktisk, og jeg hadde strength i et halvt minutter. Kjempebra, jeg var livredd for at den der strengthen der kom til å gå ut. Det er etsket altså, så er han her nede. Åh, kraft, traffet på første forsøk også. Åh, det er så trist at den har dette altså, det er så trist når den har dette ut. Det er kjempetrist, beklager. Og der, ja, men han dødde ikke da. Han klarte seg ganske bra faktisk. Åh, det er blå som kommer over for å ta meg, eller? Det er faktisk, det er søren meg blå som kommer over for å ta meg. Blå har lyst til å komme opp og ta meg. Der, ja, da fikk vi ut, da er det en rød igjen. Som jeg ikke vet hvor det er. Den siste røden må vel være en nærmest her da. Må han, for nå kommer du igjen rød der da. Skjønner han, 12 sekunder til. Nå må jeg drikke den der. Og så må jeg bare... Prøv å få ut den her nå. Hele det blå laget jeg kjemper med. Nei, jeg tror jeg er høyt favorittelsket av den blå laget. Nå må du komme hit da. Der ja, herlig. Og så hvor har vi en siste blå der? Det vet jeg da. Sånn. Oi, nå kan jeg ikke stå tull der. Supert. Ta ut deg, og så har jeg tatt ut også deg også. Den her strengthen altså, den gjør susen. Og der kommer blå. Her er det virkelig på med en gang altså. Og nå må jeg prøve å komme over Maita da. Åh, det får så skyt meg også. Og det er den... Åh, det er det røde. Åh, der datte jeg ut. Åh, hva skjøtte jeg den røde. Åh, det var så nærme. Det var så utrolig nærme. Helt sykt nærme det jeg var også. Helt sykt.